Tre, to, en. Da har vi kommet til oppgave 2-3, som er en lengre oppgave, og som handler om tredjegrads faktorisering. Så vi antar at vi har et polynom av grad 3. La oss ta et generelt et. Da vet vi at vi skal a i tredje, x i tredje, pluss a i annen, x i annen, pluss a i første, x i første, pluss a null. Å finne tredjegradsfaktorisering betyr jo i prinsippet at vi skal finne nullpunktene til en sånn sånn polynom. Så vi vet fra fundamentalsetninga at det finnes C1, C2 og C3, slik at y er lik A3, x minus C1, ganger x minus C2, ganger x minus C3. Nå er det sånn da at av og til så kan vi fort finne én løsning, og så er det litt ekkelt å finne resten. Og da kan vi bruke et triks hvor vi kan benytte oss av det faktum at vi kjenner et nullpunkt. Så hvis vi kjenner, for eksempel kjenner, kall den C1 da, så vi kjenner den ene, da kan vi bruke et kjent prinsipp for å finne C2 og C3. Et kjent prinsipp. Så hvis vi har et annet polynom nå, som er akkurat likt, så la oss nå si at vi har y lik a i x, a i 3, x i tredje, pluss a2, x i annen, pluss a1, x i første, pluss A0, som er da likt et annet polynom, sier B3, x i tredje, pluss B2, x i annen, pluss B1, x i første, pluss B0. Så hvis dette her er tilfellet, at vi har to polynomer som er helt like, da må koeffisientene være like. Da må A0 være like B0, A1 er lik B1, A2 er lik B2, og A3 er lik B3. Så dette kan vi benytte oss av for å, vi kaller det gjerne for å redusere polynomet. Det er ekvivalent med det vi kaller for polynomdivisjon, men det har vi da valgt å ikke gjøre her, nettopp fordi at det er god trening i ligninger. Så vi skal bruke dette prinsippet her dersom vi kjenner et eller annet nullpunkt. Og denne tanken her kan vi benytte oss av for vilkårlig dimensjon her. Det trenger ikke være 3, det kan være 100 for den saks del. Så lenge vi kjenner et nullpunkt, så kan vi redusere polynomet slik at vi får et annengrads problem her da. Og det er det vi skal gjøre. Da skal vi bruke dette prinsippet her, at dersom to polynomer er like, så er koeffisientene nødvendigvis like. Så i oppgave A så skal vi da finne faktoriseringen for y lik x i tredje minus 4x i annen pluss x pluss 6. Og vi skal da finne det ved å hjelpe av å bare rett og slett plotte i GeoGebra og lese av nullpunktene. Da er vi inne her på GeoGebra, og vi skal tegne opp polynomet vårt. Det var da y er lik x opphøyd i tredje, minus 4x opphøyd i annen, pluss x pluss 6. Så her får vi da grafen, her ser vi det at
grafen krysse x-aksen i tre punkt, som tilsvarer da tre nullpunkt. La oss se om vi klarer å trykke på nullpunkt. Så velger vi den, og whoop, så har vi alle nullpunktene. Det er da minus 1, 2 og 3. Da skal vi finne faktoriseringen ved hjelp av regning, hvor vi da skal benytte oss av dette prinsippet her om at koeffisientene skal være like dersom vi har to polynom som er like. Det vi vet er at hvis vi har oppgitt et nullpunkt, for eksempel c1 er lik minus 1, så kan vi bruke det for å redusere polynomet til et annengradspolynom. Så vi kan skrive at y er lik parentes x minus c1, men minus minus, det blir pluss 1. Sånn. Og da vet vi at det vi har igjen må være et andregradspolynom. Så kall det for ax i annen pluss bx pluss c. Sånn. For da får vi et tredjegradspolynom. Det vi kan gjøre nå er at vi kan bruke pilmetoden og gange ut dette polynomet. Så da gjør vi det. X ganger ax i annen, det er ax i tredje. X ganger bx, det er da bx i annen. X ganger c er da cx. 1 ganger ax i annen, det blir da pluss ax i annen. 1 ganger bx, det er pluss bx. Og 1 ganger c er c. Hvis vi nå slår sammen disse to her, så får vi ax i tredje, bx i annen, ax i annen, det blir da pluss a pluss bx i annen, pluss c ganger b, så det blir da c pluss b, x pluss c. Og det vi kan gjøre nå er at vi kan sammenligne koeffisientene her med de koeffisientene her. Det er jo da prinsippet som sier at hvis vi har to like polynomer, og av samme grad, så må koeffisientene være like. Så koeffisienten foran her er 1, og koeffisienten foran her er a. Så dermed så vet vi at så vi kan skrive fra prinsipp om like koeffisienter. Sånn. Så vet vi at a må være lik 1, for at a her må være lik 1 her. Det neste vi vet er at vi kan jo hoppe til, ja, vi kan ta a pluss b må være lik minus 4. Ikke sant? For det står a pluss b der, og det må være minus 4 her. Nå vet jeg at a er lik 1, så jeg kan sette inn det. Så 1 pluss b er lik minus 4, som gir at b må være minus 5. Sett 1 over. Og da har jeg funnet A og B. Så kan jeg benytte meg av at C pluss, så kan jeg nå finne ut C da, den er enkel, for C må være lik 6. Så C er lik 6. Og da kan vi sjekke den siste koeffisienten her, C pluss B. C pluss B, den må være lik koeffisienten foran X som er 1. La oss sjekke, så C er 6, og B er minus 5, som er lik 1. Ok. Da vet vi at vi kan nå skrive, når vi har funnet koeffisientene A, B og C her i andregradsligningen, så vet vi at vi kan skrive y er lik x pluss 1 ganger ax i annen, som er da x i annen, for a var 1. B var minus 5, så det var minus 5 x, og c var lik 6, så det blir pluss 6, sånn her. Så nå kan vi lett finne nullpunktene til andregradsfunksjonen ved å bruke ABC-formelen. Så ABC gir at x kan være lik minus, minus minus 5, for b er minus 5, så det blir da 5, det blir pluss 5, pluss minus kvadratrota av, nei, 5 i annen, som er 25,
minus 4 gange 6 gange 1. Dele på 2 gange 1, som er 2. Men 25 minus 4 gange 6, 4 gange 6 er 24, så det blir 1. Så da får vi altså 5 pluss minus 1 delt på 2. Så her får vi enten 6 delt på 2, eller 4 delt på 2. Så vi får her, herfra, så får vi at C2 da, et nullpunkt, er 6 delt på 2 som er 3. Og et annet nullpunkt er 5 minus 1 delt på 2 som er 4 delt på 2 som er 2. Så da har vi funnet faktoriseringen. Den er lik y er lik x pluss 1 gange C2, x minus C2, som er da minus 3, gange x minus C3, som er x minus 2. Så dette er faktisk svaret på oppgave B da. Nå skal vi gjøre akkurat det samme, bare for et helt nytt polynom. Legg merke til at oppgave B her var jo da i samsvar med hva vi fant ut på GeoGebra. Når dere skal gjøre oppgave C, plott gjerne inn på GeoGebra for å se nullpunktene selv. Men vi skal regne det ut. Unnskyld. Vi får oppgitt nå at vi har et nullpunkt. C1 er lik 1. Da kan vi skrive y er lik x minus 1 gange et annengradspolynom. Ax i annen pluss bx pluss c. Så vi skal da bestemme disse koeffisientene. Og det gjør vi ved å sammenligne to polynomer som skal være like. Vi regner det her ut. Så får vi følgende. Ax i tredje igjen, som før. Pluss bx i annen. Pluss cx. Men nå blir det minus ax i annen. Det blir minus bx. Så blir det minus c. Får vi gangen med minus 1 denne gangen her. Så det var ikke helt likt her. Så vi får ax i tredje. Pluss, og så samler vi andre grads ledda. Det blir da b minus a, x i annen, pluss c minus b, x minus c. Her så ser vi umiddelbart at a må være 2 ved å sammenligne koeffisientene. Så fra prinsipp om like koeffisienter, så får vi A må være lik 2. Ikke sant? For A er 2 der, og A der. Så A må være 2. Så kan vi ta C-en umiddelbart. C-en må være minus 12. Ikke sant? For det er konstant ledig. Derimot så vet vi at B minus A må være lik minus 4. Men nå kjenner jo A, så vi kan sette inn A her. Så vi får da b minus 2 er lik minus 4, som gjør at b er lik minus 2. For vi setter over, så blir det da pluss 2 der. Bare for å sjekke, så sjekker vi at siste ligning også er oppfylt. C minus b må være minus 10. Sånn. Setter vi inn for c, som var da minus 12. Minus b, men minus b da minus minus 2, som er like minus 10. For dette blir jo pluss 2. Så minus 12 pluss 2, det blir minus 10. Så ok. Da har vi funnet andre grads polynomet, som vi kan redusere ved hjelp av at vi kjenner et nullpunkt. Så vi vet da at y er like x minus 1 gange, altså nå setter vi inn da, 2ax i annen, eller 2x i annen, pluss b,
som er minus 2, så det blir minus 2x pluss c som er minus 12. Sånn. Og igjen så kan vi benytte ABC-formelen til å regne ut nullpunktene for dette andregradspolynomet for å finne faktorisering. Så ABC, så får vi x er lik, nå er b minus 2, så det blir minus minus, det blir pluss 2, pluss minus 2 i annen, som er 4, minus 4 ganger a, som er 2, ganger minus 12, men minus 12, det blir pluss ganger 12 der. Og a er 2, så det blir 2 ganger 2 her. Men dette her blir da 8 ganger 12, det er 96, pluss 4 er 100. Så her får vi altså 2 pluss minus kvadratrot av 100, deler på 2 ganger 2, som er 4. Hvis vi regner ut videre her, så vet vi at kvadratrot av 100 det er 10. Så det er 2 pluss minus 10, deler på 4. Så her får vi da to nullpunkt. Vi kan jo da regne dem ut. C1 er da lik det ene nullpunktet, som er da for eksempel 2 minus 10 delt på 4, som er lik minus 2. Og C2 er lik 2 pluss 10 delt på 4, som er lik 3. Og dermed så har vi funnet de to neste nullpunktene, og vi kan da skrive faktoriseringen opp. Y er lik, husk, 2x alltid først. A3, vi starter alltid med den der, så vi får 2 der, parentes, x minus 1, som var den første nullpunktet, x minus minus 2, det blir x pluss 2, og så blir det x minus 3. Og da har vi funnet svaret på den.